Ja, hei og velkommen. Da er dere kommet til første timen av her fra Bergen Åpne Bibliotek. Jeg heter Lasse, og med meg i dag har jeg både Grim og Helene. God dag, Grim. Hallo, hallo Lasse. Hvordan var sommerferien? Kort oppsummert. Hvilken sommerferie? Ok, det var kort oppsummert. Hei, Helene. Hei. Har du hatt en bra sommerferie? Jeg var fornøyd? Ikke på jobb. Du var ikke på jobb, ja. Det er jo det beste. Har du vært et sted i solen, eller har du vært i den klassiske bergenske ferien, du også? Jeg var klimaflyktning på et tidspunkt. Du var klimaflyktning? Ja. Og dro opp til Østlandet. Ja, så. Men der har de jo østlendingene. Er det en ting positivt man kan si om det, er at har de det fint vær der borte? Det var noe sol og rundt 20 pluss grader, så jeg var fornøyd. Men i Bergen så har det vært regn, og hvor passende er det ikke da at det spillet vi skal se på i dag er laget av bergenske Rain Games? De er jo navngitt etter sommeren vi har hatt i år, så klart, og sommeren vi kjenner alt etter. Det vi skal se på i dag er World to the West, som er Rain Games sitt andre spill som ble utgitt, tror jeg. I hvert fall andre som har gått inn på konsol. Og det kom vel ut i 2017, så vidt jeg husker. Dette her er jo basert på samme fiksjonsverden som Tesla God, som er så klart det første spillet, store spillet som de har kommet ut med, og som vi også har på biblioteket til utlån. Dette her, World to the West, er også et spill vi har tilgjengelig til utlån på biblioteket. Vi har jo også spilt første timen av Tesla God. Det har vi jo gjort. Så du kan jo alltid sjekke på YouTube-kanalen vår. Ja, det skal være som vodder. Men jeg kan ta og spørre dere først. Er dette her noe dere har spilt første gang med deg, Grim? Er du kjent med World to the West? Rain Games var på biblioteket og snakket om det rundt den tiden de ga det ut. Så jeg så noen videoer der og hørte jo på at de snakket om det. Og det virker jo som et ganske kult spill, så vidt jeg sånn som jeg husker det. Men fikk du spilt det? Hadde de sånne demonstrasjoner og sånt? Det hadde de ikke, men jeg har heller ikke spilt det. Men det er et av de spillene som er liksom fra vi har fått gjennom NFI, som jeg tenkte at dette virker jo litt kult. Gleder meg litt til det, så tester det ut, faktisk. Da får vi se om det lever opp til forventningene. Hva med deg, Helene? Er du kjent med World to the West? Ikke noe annet enn at det er sammenskaperne som Tesla Grad, og at det er et av de nå flere spillene som er i det samme universet det er som Tesla Grad er. Og så har jeg holdt det i hendene. Jeg tror jeg også tok det med nå i sommerferien. For jeg hadde en liten tanke om det, for jeg tror det var jeg som foreslo at vi skulle spille dette i dag, fordi at jeg fikk ikke tid til å prøve det. Dårlig samvittigheten, man tror. Ja, men jeg har veldig lyst til å, hadde veldig lyst til å prøve det. Det ser veldig gøy ut som når du ser på coveret og sånt. Vi skulle vel teknisk sett egentlig spille dette her rundt korona, men det var før vi hadde fått svar fra NFI om vi kunne streame det i det hele tatt på grunn av lisens ting og ting. Men, vi har jo heldigvis i ettertid fått bekreftet av et spill som biblioteket har fått tilgjengeliggjort utlån via NFI, har vi også mulighet til å kunne livestreame her på Twitch. Men det var vi utsikre på da, så nå måtte jo dessverre World to the West vente i 2020. Ja. Og nå er det tilbake igjen her. Yes. Er jeg klar? Flott. Har du store forventninger til det? Har du små forventninger? Har du noen forventninger til det tatt, Grim, til dette? Jeg husker veldig tydelig at det var et sånt her top-down, isometrisk, veldig grønt. Som fikk meg til å tenke på disse gamle Zeldaene som jeg kjenner til, men aldri har spilt. Så jeg tror jeg har egentlig litt sånn medium pluss forventninger. Altså. Okay. Så det er en liten fallhøyde. Ja, da, hva tenker du, Helene, dette her? Har du store forventninger, eller har du store frykt-tanker rundt dette? Nei, ikke noe annet enn at jeg tenker høyt om Rain Games og spillene de gjør. Ja. Så jeg har vel gjerne forventning om at dette skal være en bra opplevelse. Ja, jeg gleder meg jeg også, så jeg tror vi bare setter i gang, Grim. Let's go! Husker det var en sånn trolldomskrig i Tesla God? Ja. Jeg lurer på om det er kanskje selve Tesla God vi ser i bakgrunnen her. Eller er det kanskje et helt annet slott? Vi vet jo ingenting så langt, utenom at det er i samme univers. Vi kan bare trekke konklusjoner. Jeg tror det der er hovedpersonen fra Tesla God 2. I alle fall, Tesla God 2 er jo så klart Rain Games sitt nyeste prosjekt. De kom nettopp ut med en video med gameplay her, eller en promosjonsvideo nå i dag. Jeg så at pressfire.no lå ut en artikkel om dette her, og Tesla God 2 kommer jo nå i våren til neste år. Og fra den videoen jeg så det ut, så jeg den karakteren der. Det var hun som var hovedpersonen der, eller i alle fall i den videoen. Så kanskje det er hun som er the shining beacon i den fortellingen. Men i dette spillet så er hun klart hun kun en av fire, så vet jeg har forstått.
Hei, Lumina! Og hun kan teleportere. Se en søster. Far var meget skuffet over at han ikke fikk pratet med deg før han dro tilbake til tårnet. Så har du lyst til å være... Jeg beklager, Om, jeg... Du gikk også glipp av Kjalves forsøk på blinkløypen. Hvis du vil si unnskyld, så kan du si det til ham. Du kan finne ham på andre siden av blinkløypen med Roskva. Hen til dem, så kan vi dra hjem. Jeg følte det manglet komma der, altså. Jeg tror kanskje jeg bare skipper litt, jeg. Oi. Ja. Du har allerede lært deg teleportering, ser jeg. Don't worry about it. Og lysene indikerer hvor du skal. Ok, ok. Dette her er en tutorial. Oh, nei. Oh, tutorialen er for vanskelig for Grim. Death counter 1. Jeg var overstått over de fremdeles i livet. Jeg trodde det skulle være sånn der instant. Oi. Ok. Jeg ser at teknikken fremdeles er som i Tesla-grad, altså det er magnetisme og sånt. Men så klart teleporteringen hans. Jeg spilte aldri Tesla-grad så lenge at jeg så at han godeste hovedpersonen der fikk teleportering, altså. Tror du hun er medfødt med teleporteringen, eller får vi vite senere at dette her er en magisk ring eller noen har? Lumina! De fant en teleporter, som det heter på norsk. Men ja, hele synsvinkelen og en del av estetikken ser jo så klart. Han minner meg om Super Nintendo-eraen. Både liksom med fargepaletten og med den litt sånn lavdetaljerte estetikken på det. Jeg vet ikke om du husker, på PlayStation 3 så kom det ut at sånt basically et Zelda redesign isometrisk 3D-spill. PlayStation 3? PlayStation 3. Ok. Så det er lenge siden. Jeg husker ikke hva det het, men det var... dette minner meg veldig om det. Mm-hmm. Oi, en sinnamann. Meister. Oi, der er det en stige, tror jeg. Stig på. Det er sånn som en puzzle-bit. Ja, dette her er Zelda. Ja, ja, dette er veldig Zelda. Ja, det minner meg litt om en av de nyere... remakesene til Legend of Zelda. Jeg husker ikke hvilken av de var, men den er også veldig sånn denne type estetikk. Ja, for altså det er jo, vi er jo i en tid der man har veldig store muligheter til å lage avansert grafikk, men allikevel så er det jo en del av denne Super Nintendo, eller litt mer sånn minimal estetikk som henger igjen som et stilig estetisk valg. Som de også så klart har valgt å bruke. Dette her er jo samme type stilen som er i Tesla-grad. Selv om så klart, altså, det er jo en helt annen synsvinkel man spiller ifra. Og det er vel kanskje, jeg vet ikke om Rain Games har bestemt seg for at dette her er deres visuelle stil, dette her er det som våre visuelle designere bruker. Derfor er dette en stil vi vil lene oss på. Vi vil liksom fortsette å følge den stilen. Mm. Det kan jo være. Kan jo i hvert fall virke sånn at Tesla-grad-universet, er den stilen der. For ja, Nesmer, absolutt. Som også er i det universet, er vel også i samme stil. Da kan jo det være en ledertråd gjennom. Altså, i alle fall i den fiksjonen så bruker de det utseende. Mm. Om de da har tenkt å endre det på andre ting, det får vi se på om de har en sammenhengende tanke der, eller om det bare er deres greie. Mm. Blink. Oi. Nå gikk du nettopp opp i en tilfeldig teleporter som du fant i Gokk. Er det noe du gjør til vanligvis, Grim? Hvis du hadde vært på veien hjem nå, for eksempel, gikk du i en bakgate du aldri hadde sett, og der var det en stor teleporter. Vil du gått inn i den teleporteren? Eller vil du heller gått hjem? Ja, altså, nei, jeg bor jo i Gokke, så ja. Det høres ut som en flott idé. Så har du håpet at den ville tatt deg raskere hjem? Heller enn du ville tenkt den. Jeg vet ikke hvor mye Star Trek du har sett. Men av og til så er jo teleportere en uheldig opplevelse. Farfar Solomon, kom han hit? Jeg har aldri hørt om dette stedet før. Her er ikke ut som noen har vært der på lenge. Ok. Oi. Tesla-stav. Sving Tesla-staven din for skadefien. Oi. Plukket jeg opp en Tesla-stav nå? Oi. Zoop. Ja. Men er ikke den snill... Oh. En morderisk... et morderisk ekorn. Jeg liker at du kan teleportere rundt, altså. Det gir en følelse av frihet, bevegelsesfrihet. What? Jeg kan veldig tydelig... Ja, ok.
Den der angrepskampen var veldig momentant. Men jeg ser at han har veldig lang aktiv hitbox. Ja, nei, det er bonk. Men det var faktisk det var mer responsivt enn jeg så for meg det kom til å være. Ja, nei, selve angreps hvordan, altså den kurven på angrepet minner meg veldig om Zelda 3. Og det er et eller annet med fargepaletten og vinkelen også, som gir meg assosiasjoner til det, altså. Så, oi, det var telefonen min. Så jeg tror nok absolutt at dette her, de har vært inspirert av denne generasjonen med spill. Ja. Oi, nå var det ikke du... Morteriske... Er Pikachu et ekorn? Han er vel kanskje et ekorn når du tenker etterpå. Jeg er jo ikke et Pokémon-menneske, men det er jo du, Helene. Vil du sagt at Pikachu er et ekorn? Et lynekorn? Jeg synes han har blitt kalt en mus. Men, han har jo ikke en stor fluffy hale, da. Men... Spike i høye. En vill gru! Åh, oh, nei. Grøss og gru, rett og slett. Oi, heisann, snill gutt. Ikke snill gutt. Oi. En boss battle! Hei! Det var raskt. Så du prøver å feinte. Oi. Oi. Oi, så det er helsen din som oppe til venstre. Ok. Da var det ganske generøst med helsen du begynte med. 5 hits. Oh yeah. The time honored the tradition of killing innocent animals to open doors. Jeg synes hun er litt brutal under damen. Det er jo greit nok at hun er ute i det ukjente intet. Men samtidig så er det litt slemt å ta liv av snille dyr da. Oi. Oi. Føler du at spillet har gitt deg motivasjon til å løpe rundt og gjøre ting? Eller bare beveger du deg fordi du kan? Det er nok det er mer sånn ja, jeg går denne veien, jeg. Ja. Det er mulig det, jeg har sett at jeg har gått forbi et par sånne veier der jeg kunne ha gått til denne plass og sjekket, men det gir meg bare på en måte en idé om at verden er større enn det han er, i stedet for at jeg skal liksom gå inn i hver eneste krok. Pleier du, hvis du spiller du mye, altså denne typen action adventure-spill? Ikke veldig mye, men litt grann. Har du spilt noe særlig av det over din historie som spillspiller? Ja. Det er, og jeg føler kanskje at denne trangen til å se enhver kringelgroga spill, den har vært veldig stor tidligere i hvert fall. Men, for jeg tenker da, altså, den typen som altså, man ser, vet en korridor man ikke har gått, ja, gjør man at man har lyst til å gå tilbake og sjekke det senere. Ja. Er du bitt av den basilen, Helene? Er du en sånn som undersøker eneste kringelkrok? Eller følger du egentlig bare hovedfortellingen så langt som mulig? Vel... For øyeblikket så spiller jeg Assassin's Creed Odyssey. Mm-hmm. Der er det veldig mange kringelkroker. Jeg tror jeg spilte 35 timer før jeg gjorde det siste halvdel av hovedoppdraget. Det høres kjent ut. gir du meg en åpen verden, så kommer jeg til å utforske så mye jeg kan før jeg blir stoppet av at jeg må komme videre i hovedoppdraget. Ja, der har du den. For altså, av og til er det jo sånne der grenser som man har ikke låst opp alt av open world før man har gått så langt i fortellingen. Ja, altså jeg kunne... Akkurat der så kan du gjøre veldig mye, og du kan gjøre veldig mye sideoppdrag og sånne ting, men det er... mye som er knyttet opp til hovedoppdraget, og hvis du får gjort det, så er du enda friere og litt sånne type ting da. Men nå ser jeg at Grim har blitt til Luigi. Hva skjedde her? Luigi har kun 3 helse, kan han gjøre noe? Eller er Luigi ubrukelig? Jeg føler han er litt ubrukelig. Kanskje han tatt med seg disse kompisene inn til det der treet da, hvis de ikke stolte på han? Stoler, ja, men Luigi, altså du stoler på Mario. Hva er favoritt av dere... Hvilken av karakterene Mario og Luigi er deres favoritt? Kan vi begynne med deg, Grim? Av Mario og Luigi? Ja, eller Vario var Luigi da. Hvis du skal de med også. Det er veldig polemisk. Eller har du også, er det andre karakterer i Super Mario-universet du heller foretrekker? Chomp, for eksempel. Bullet Bill? Nei, ikke Bullet Bill. Det er teit.
Det er for vanskelig spørsmål til å ta på sparket. Jeg forstår det. Noen spørsmål bør man tenke seg godt gjennom. Ja. Men har du et svar der om du har en favorittkarakter fra Mario-universet? Nå er vel litt av problemet at jeg har vel egentlig ikke spilt noe særlig av, håper jeg, main games i Super Mario-universet. Ja. Men når jeg spiller Mario Party og Mario Kart og sånt, så switcher jeg vel mellom Yoshi og Daisy. Ah, ok, ok, ok. Ja, Yoshi er jo en favoritt. Men jeg tror Shy Guy, han i Super Mario 2 med en maske på, han synes jeg er tøffest. For han har noen sånn kule like, kapper og sånt. Mm. Ja, så Shy Guy har jeg har en vind på Shy Guy. Så da svarte vi egentlig ikke på spørsmålet om det var Mario eller Luigi. Det er en god måte å unngå det på. Oi. Det ser ut som du er en dverg eller noe, for du er liksom, dette minner meg om dvergehulene i Secret of Mana, hvis dere har spilt det noen gang. Da traff jeg ikke den referansen i det hele tatt. Det var synd. Dårlig publikum, det er det du må si. Nei, publikum vet jeg ingenting om, men mine medhosts derimot... Oi, oh, ja, men så kult! Han kan grave under ting. Og denge folk med... Er dette Shovel Knight? Her er absolutt ikke det, sikkert. Jeg tenkte også med når du knuste potter, så igjen vi er tilbake til Legend of Zelda. Ja, for i Zelda 3 så er det jo også senere Zelda-spill, så er det jo også en sånn... spade man kan bruke til å grave i jorden og sånt, men her kan man også hoppe ned i hullet og grave seg under bakken, og det er jo nytt og spennende. Ja, for det var sånn i dette spillet her, så er det fire eller fem karakterer? Ja. Det er fire stykker fra bildene jeg har sett, men jeg har jo ikke full oversikt. Så langt har vi sett hun Tesla-jenten som kan teleportere og ha denne tryllestaven sin. Mm. Og så han her gutten, Luigi-gutten, med spaden sin som kan daske folk med spaden, og så kan han grave seg ned i jorda. Mm. Så vi får se hva flere karakterer som er etter hvert. Nå husker jeg ikke hva karakterer det er, men vi får se hvor mange vi klarer å se nå i løpet av denne her spillingen. Hvis vi ikke får sett alle, så har jo du mulighet til å låne dette spillet på biblioteket. Da går du inn på bergenbibliotek.no. På toppen der er det et søkefelt, hvor du kan søke blant annet etter spill i spillkatalogen. Og da, hvis dette spillet her ser spennende ut, så du bare søker på World to the West, og så kan du se om det er tilgjengelig på ditt lokalbibliotek. Eventuelt kan du bestille det til avventing der du vil. Så langt er det vel kun PlayStation 4 vi har det på, tror jeg. Så det er nok... Forhåpentligvis har du en PlayStation 4, ellers har vi jo PlayStation 4 i biblioteket. Så det går jo an å spille det her hos oss, så lenge spillet er tilgjengelig. Ok. I'm stuck my dudes. Kanskje du graver deg under steinene? Ikke, jeg mener, du kan kun grave meg på... Ja, men du graver deg ned i bakken, og du kan ikke grave på den bakken du er nå, liksom. Nei. Ah, det er bare jord, ok. Hei! Men hvis du graver deg ned der... Hvis du hopper ned i hullet nå, Kan du da gå under steinen her? Nope. Nei, ok. Ikke under steinen, altså den veggen der, heller? Til venstre. Ned der. Nei. Totalt stille. Her trenger vi tre menneskers konsentrasjon for at Grim skal klare dette. Hei, Simon. Burde ikke du komme deg tilbake til arbeidet ditt? Hva vil den store tycoon si? Tycoon er en bedriftsleder, tror dere? Det er kapitalisten. Kan ikke jobbe et 16-timerskift. Det høres ut som det, da. Oi, det er han som vi snakker med. Oi, det høres ut som du bøller med mafiabossen. Ja. Uh-oh. Hei, alle sammen. Kom hit med en gang. Uh-oh. Du stilte spørsmål til verdensorden. Ja. Det høres noe veldig riktig ut. Kom fra Grim. Ja. Oi. Det hjalp deg med å komme deg ut av huset. Det var jo bra. Good for me. Du er landsforvist. Så trist. Men du fikk deg en spade, eller? Ja, det var jo. De krevde ikke den innenfor... Ja, det var jo litt heldig, da. Ja. Oi, nå har du kun én helse. Er det fordi du er trist? Nei, jeg hoppet ut i vannet her i sted. Åh. Kan du se hva som skjer når jeg dør? Death counter plus 1! Du får se hvor robust 8-to-save-systemet er i dette spillet. Ja. Nice. Ja. Nå har du mer liv igjen. Ja, det var helbredende dødsfall. Har du spaden din for deg? Ja.
Ja, det ser ikke ut som det tar deg langt tilbake, altså. Så dette her, er, med mindre det er type gamersystem hvis du dør for mange ganger, så er jo dette her ikke galt i det hele tatt. Indeed, indeed. Og det er jo veldig greit, så klart, hvis man spiller med yngre spillere, for at det ikke skal være for straffende, for en negativ opplevelse for dem. For klassiske spill er jo så klart bygget etter arkade-prinsippet der du får kun et visst antall liv før du må begynne på nytt igjen, med andre å putte en ny penge i automaten. Nå spiller vi så klart ikke på automat. Men altså, den konvensjonen henger jo gjerne igjen. Oi! Kan du snike? Er det stille å gå i jorden? Får håpe det. Anleggsarbeidet er som kjent ikke noe som... Nei, det er derfor det blir gjort om natten, for å høre ingene. Har du blitt vekket noe særlig av anleggsarbeid hos deg, Grim? Nei. Akkurat der ser du. Easy peasy. Vi har forresten World to the West til Xbox. Vi har det til Xbox. Xbox One, tenker du da? Eller Xbox 360? Xbox One. Ok, så Xbox One og PS4 det er det vi har. Yes. Nice. Vi burde egentlig kalle det for Xbox 1. Xboxen? Hva er det da? Xboxen. Vi er begge ensatte og sånt. Slettebein, så skummelt. Men ja, det visuelle såpass og historiefortellingen virker jo som denne her er rimelig snill. Men så klart, hva er aldersgrensen på dette? 3 eller 7 allerede? 12? Det er 7 års anbefalt aldersgrense. Da er det nok en anbefalt aldersgrense mest i hovedsak for kompleksitet, tenker jeg, heller enn innhold. Men det kan jo være litt truende for yngre spillere, altså med tanke på at man har jo her, han har blitt kastet ut fra huset, fra hjemmet sitt, og er nå en landflyktning. Og det i seg selv kan jo være en litt kjip fortelling for mange. Ja. Jeg synes det er ofte fint når det er 7-årsaldersgrense og sånt, at det er et tilgivende spill. Mm-hmm. At man ikke skal føle at når jeg blir sendt for langt tilbake, ja, når man dør eller mister livet og sånt, det er ganske... Det er kjipt å måtte gjøre ting på nytt, ja. I hvert fall når man nettopp har gjort det. Ja, i hvert fall, altså selvfølgelig litt gir jo mening, men hvis du må gjøre for mye, ja, så blir det litt sånn, nei, dette gidder jeg ikke. Nei, for altså, det føles jo som om, altså, det tar jo for framgangen din. Du får ikke framgang, altså, greit nok, altså, det er jo litt annerledes med Dark Souls-spill, der man har en boss man må bli bedre og bedre på, men altså, hvis man har gjort noe, og det bare var en tilfeldighet eller noe som gjorde at du døde, så føles det ikke veldig givende om at du gjør det på nytt igjen, synes jeg. Nei, og sånn Souls-gaming og sånt er jo... nærmest en sjanger. Ja. Når det gjelder sånn, så der føler jeg at det spiller du jo, og du vet hva du begir deg ut på. Oi, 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 her må du, oi. Så lurt. De ser ut som litt rare hunder, de der gruene. Skikkelig grufulle. Ja, de er det. Og nå snakker vi ikke om gru fra Minions. Dette her er litt mer gruelig, tenker jeg. Oi, nei! Heldigvis er de ikke superintelligente. Heldigvis er jeg superintelligent. Det var det jeg mente. Heldigvis er Grim superintelligent, så dette går fint. Var ikke noe mer gøy å... Ok, kanskje kommer opp til senere. Men fra de to karakterene vi har hatt så langt, så har jo det altså at deres områder har vært en fin showcase på hva de kan gjøre og hvorfor det er unikt. Så jeg forventer jo at spillet vil fortsette på den måten etter hvert som de gir nye karakterer, om at du får en karakter som kan gjøre sin spesielle ting. Det som da blir spennende er om du på et eller annet tidspunkt får tilgang til flere karakterer, og at du da skal løse større puzzles som trenger variasjoner av de forskjellige egenskapene. Ja. Eller om de foretrekker å holde spillet fordelt sånn som de gjør nå, der altså du har en historiedel som er knyttet til en karakter. Så det må vi jo se etter hvert som man kommer ut i spillet. For hvis det er sånn som jeg sist nevnte med at du får flere karakterer som du må bytte mellom, så blir det jo litt sånn som Lost Vikings, hvis du spilte det noen gang. Jeg har ikke spilt det, nei, men jeg skjønner hva du mener. For det er litt sånn min ting i forhold til når du har et spill hvor du får en del karakterer og får et party og sånne ting, at det må føles som at du må... Jeg er litt sånn at jeg må føle at jeg
må bruke alle karakterene. Ja, de må ha en egenverdi som gjør at de har en grunn til å være. Eller det er så mange spill hvor jeg da bare setter sammen det ene partiet, og så bruker jeg bare de. Ja, det gjør det. Du har liksom, du har Swiss Army Knife som alle sammen gjør alt som trengs, og så trenger du egentlig ikke noen spesialister. Nei. Og det er jo så klart, altså det er veldig praktisk, men det er jo ikke så veldig gøy. Det er feil måte å si det på, men altså da føles det ikke hver karakter unik på samme måte. Nei, og da føles det mer som at hva er vitsen med disse andre karakterene enn at jeg liker den karakteren. Altså det blir mer sånn, jeg liker den karakteren, ja. Ikke for... Ja, denne karakteren har altså, lilla hår. Ja, det blir litt mer det da. Ja. Som jeg synes blir litt sånn, for all del det er fint å ha disse karakterer som noen alle vil like og sånne type ting, men det føles litt som at du må jo være en grunn til at du putter 8 karakterer inn i spillet ditt. Mm. Nå ser det ut som om jeg har blitt en ny karakter. Miss Terry heter hun. Det er et mystery. Ja, og mist... Mystery, I get it. De har åpenbart noen skikkelig ordsmer som jobber i Rain Games. Ja, hun kan løpe. Det er egenskapen også at hun er god til å stikke av fra forpliktelsene sine. Men var hun sjommien til Tycoon? Er det Tycoon sitter der oppe? Jeg tror hun jobber for han. Jeg vet ikke om det betyr at det kommer. Det er noen som spiller på gulvet. Asch. Og så er det kjøkkenet. Nei, eller er det noe? Tror jeg. Let's explore! Hva synes dere om estetikken så langt, om det visuelle? Hvordan presenterer spillet seg selv? Jeg er veldig glad i den typen grafikk. Ja? Dypsindig, kan du gjøre det? Nei, jeg liker om det er sånn, eller sånn type spill som Stardew Valley og Octopath Traveler, hvor du går litt sånn tilbake til 16-bit. Ja, det er sånn der, neo-retro opplegg. Ja, jeg synes det, og jeg synes sånne her spill er veldig charmerende. Og jeg synes det er veldig fint sånn, avbrekk fra disse som skal være så superrealistiske i uttrykket. Ja. Fordi jeg føler i hvert fall veldig ofte da, det er da du legger merke til mer når ting er litt sånn merkelig, fordi at det ser så realistisk ut, men det er noe feil. Ja, du får den uncanny valley greien. Ja, og da er det bedre med sånn som dette her, hvor det er litt sånn tegnefilm type, og du tenker ikke så mye mer over det. Ja. Nei, altså, og jeg synes også denne visuelle stilen er estetisk veldig fint. Altså, det er fint å se på. Det forteller, altså, det gir jo en god forståelse for omgivelsen. Oi, det er en oververden og en underverden. Vi ser noe på kartet. Og det fungerer veldig godt til den. Altså, det gir oi. Nå er du inne på mange menyer, så vi har ingen idé. Er det fargevalg? Jeg har ingen idé hva Grim driver på med nå. Jeg bare taster på noen knapper. Jeg vet ikke om Grim vet egentlig hva han driver på med. Men ja, altså... Det er en litt sånn uskyldig naivistisk fremstilling av spillet og verden, som altså det i seg selv gir jo en forventning og forståelse til spillet. Ja. Det skal liksom være litt lekent, litt light-hearted. Ja. Og det er jo noe som så langt fungerer bra. Det kan jo hende så klart at temaet i spillet og fortellingen blir mer dyster med tyngre elementer, men det fungerer også fint med denne stilen, for altså du går liksom, da er det forventningsendringene som går liksom fra du har hatt denne her ganske light-hearted, eller litt så klart altså litt hyggelig i starten til å da kunne suppress your expectations. Ja, og så er det, for det er også noe jeg liker veldig godt, for da har de muligheten til å bruke farger på en helt annen måte enn når det skal være veldig realistisk. Absolutt. Sånn som i sånne spill så bruker de jo gjerne, sånn som nå er det veldig lyst og mye flotte, sterke farger og sånne ting, men når det blir liksom, og det så har vi nå for så vidt i Tesla-grad, der er det jo mye mer dystert. Ja. Du lager mye, en helt mørke farger, annen stemning grått, med fargene på denne her måten. Absolutt. Som jeg personlig synes er litt vanskeligere i sånn superrealistisk uttrykk. Ja, for da forsøker de gjerne å ha litt mer realistisk gjengivning av hvordan lys ville vært. Ja. Men som sagt, altså med en gang man bevisst presenterer en mer kunstnerisk stil, eller en mer abstrakt stil, så vil det også være mye større friheter i fargelegging og lyslegging. Mm. Og det er jo sånn som man så på... Jeg vet ikke om dere har spilt Stray igjen, og det er kattespillet. Nei, men jeg har sett litt på det. Nei, for det er jo, altså, katten er jo veldig kattet, veldig fin. Ikke helt naturtro, men veldig, veldig godt animert og alt mulig. Men altså, alt av omgivelser og sånt,
lysleggingen deres er veldig temabasert, situasjonsbasert, ja. Men så klart omgivelsene er jo i seg selv veldig gode assets som ser ut som de er godt stilisert av virkeligheten. Ja. Så der har man liksom et mellompunkt fra å kunne presentere noe som er ganske naturtro, samtidig som man gjør det uvirkelig via fargelegging og lyslegging. Ja. Så spesialegenskapen sånn er at hun kan bruke denne som en hookshot. Hun kan komme seg over steder. Oi, nå er det Luigi her. Ja. Da har to av karakterene møtt hverandre. Ja. Da får vi se om de skal kunne løse ting sammen. Er det dere som er på den totempelen? Ja. Oh, så det betyr at det er en fjerde karakter som vi ikke har møtt henne. Det vet vi jo egentlig. Men totemkarakteren, totempålen, viser også en karakter vi ikke har møtt. Kanskje det er en Paul som går på? Kanskje det er en stor, sterk mann? Eller en stor, sterk kvinne? Jeg vet ikke. Det er i hvert fall noen som skal ha stor, sterk. Det er mitt inntrykk fra bildene jeg har sett. Jeg tror ikke det er den gamle Rosin, som de kalte den personen med tryllestav. Oi. What? Hva skal jeg nå? Det må være et eller annet sted man kan bruke hennes hemmelige egenskap. Og med hemmelig mener jeg rimelig vanlig. Har hun fått den nøkkelen? Nei, det har hun. Nei. Kan jeg hente en ny en der ute, kanskje? Kanskje det. Der. Den må du ta ikke. Kan hun piske den fra toppen av kanten her? Nei, men jeg kan piske meg selv der oppe. I see. Her er det puzzles på høyt nivå, altså. Pusler. Men så langt ser det ut som at problemløsningen er rimelig enkel. Jeg forventer jo så klart at spillet skal lære opp utfordringen etter hvert, men så langt ville det ikke vært noe problem å kunne enten latt et barn i 7-årsalderen spille dette selv, eller å spille det sammen med et barn som er litt yngre. Både innholdsmessig og utfordringsmessig tror jeg dette. Oi, akkurat som i Mario 2 så tar man plukke opp reddikene. Både innholdsmessig og utfordringsmessig tror jeg dette kunne gått fint. Nei, hun er ikke sterk nok. Vi trenger nok en sterk person. Hadde vi bare hatt en sterk person. Oi. De kan teleportere med den, altså. Hva var det? Rimer han alltid, denne personen? Samarbeidsutfordring. Aha, her har vi det som jeg håpte skulle skje. Er det Knaus han Louie heter, altså? Føler dere at det er rett navn for denne personen? Altså, jeg forstår jo Knaus som en Knaus fordi han er steinbasert. Men hadde ikke Klaus vært bedre? Det er jo et faktisk navn. Nå er det masse character development. Det er jeg ikke interessert i. Nei. Men nå vet vi at vi kan teleportere tilbake mellom to tempelene. Men hvordan skifter jeg... Kanskje en meny eller noe. Kanskje du må snakke med han? Hva synes du om musikken så langt, Helene? Jeg liker den veldig godt. Ja? Jeg synes Rain Games har veldig fin musikk. Her kan du kanskje bytte på toppen. Ja, ja. Så da, altså musikken minner meg om, altså dette her minner meg om Final Fantasy 6. Ja. Den der sånn utforskningshulemusikk. Ja. Kanskje han kan flytte den til side? Ja. Fortsett. Nei, du trenger ikke. Men du må tilbake til totempelen for å bytte, det er jo litt tungt. Må man. Ja. Sånn er det av og til. Av og til må man gjøre ting som er litt tungt. Ok, fortsetter med henne her, ja. Men det gir jo potensialet til dramatisk eskalering og utfordring i dette spillet her. For da vil jo så klart, altså jeg ser for meg at hver karakter
har sin egen spesialegenskap. Så langt har det vært så langt, og så har alle sammen hatt et generisk, eller et eget angrep med litt forskjeller. Men det betyr at du har fire forskjellige karakterer med fire egenskaper, så det betyr at du kan ha fire ganger variasjonen av puzzles der du bruker den rette karakteren. Og ikke bare må du bruke den rette puzzlen, du må liksom også få karakteren inn siden du må tilbake til totem på en eller annen måte. Ja. Så det er litt spennende. Ja, for du må fremme en karakter og gjøre det den skal, og så tilbake. Så må du tilbake til totempelen, ja. Oi, her er det en UFO som har, nei, UFO sier jeg, en luftballong, en blimp som har styrtet. Hun tar ikke liv av ting, hun bare besvimer deg. Ja. Ja, en bart. Tankebøyningsteknologi. Ok. Hypnosemaske. Oi, nå har hun fått en ny greie. I see. Hvordan gjør på det deg? Kan han gå igjennom den? Ja, det vil jeg hente. Kan han hente tingene for deg? Da ble hun plutselig litt mer interessant, for da har hun to egenskaper. Ja. Så kan kanskje de andre også... Nei, Grim! Det var unødvendig. Tok liv av den snille ekornet. Det synes jeg du burde være snillere enn. Nei. Jeg hopper ekornet rundt og er snill og hjelper deg og finner en nøkkel til deg, og hva gjør du? Kaster den ut i vannet. Ok, men hva trengte i den... Kanskje å åpne døren var det viktige der, sånn at du kan slippe en annen karakter gjennom et sted. Men vi vet jo ikke i tilfellet hva den andre karakteren skal gjøre enda. Pop. En stor dør. Det er sikkert det som er målet med dette her, men først må vi nok finne ut hvor man skal bruke den andre karakteren. Det ser ut som det blir fullt healet med en gang du kommer tilbake til totemet. Ja. Yeah. Strålende. Det trenger du. Me likey. ok, han kan gå gjennom der, hvis jeg bare skifter til... Men han er der. Han er ikke med meg. Kanskje jeg teleporterer deg? Ja, han må teleportere deg fra. Firkant, og så... Eller kanskje han må besøke det selv? Ok. Ikke den veien. Nei, det virker jo litt rart. Men han kommer jo seg... Ja, for det var den veien, ja. Det var litt rart. Det kan hende at det bare viser misforstå mekanikken der, altså det virker litt rart at han ikke får teleportere. Men dette er jo litt kult da, fordi altså, avhengig av hva karakterer du har tilgjengelig, så får du tilgjengelig til forskjellige deler av kartet. Som gir deg en sånn type, en litt annerledes måte å eksplore på, enn det man er vant med fra for eksempel Zelda. Mm. Det er liksom, når du får utstyr, så åpner du en ny del av kartet, men her så er det jo begrenset igjen hva karakterer du har tilgjengelig. Ja. Så det blir litt sånn som å ha midlertidig utstyr i Zelda-spillene. Oi! Louise. Jeg vet ikke hva det var for noe, men skummet var det. Oi! Nei! Det var unødvendig. De lager koselige hoppelyder, de der ekornene. Boing. Boing. Oi, der har vi en nytt totem. Det er tre til meg. Hvor er... Det må jo være hund for oss, så ok. Noen som slenger seg fra liane til liane. Oi, bakker deg. Kan du slå Spania? Visst kan du. Oi, du slår den i svime. Nei! Jeg liker at unnviket strategien hans er å hoppe ned i et hull og grave deg vekk. Ok. Jeg er sikker på at det var flere ting der inne som var interessant. Men nå har jeg litt mer helse. Men du vet ikke om hun klarer å komme seg opp dit, for det er jo de steinene som er i veien der. Det er sant.
Kanskje det er noe annet han kan gjøre et annet sted. Gjennom til høyre, for eksempel. Ja, jeg tror ikke jeg kommer gjennom... Jo. Oi! Er sand, vet du? Ja, jeg har null problem. Så langt er du ikke, altså. Det er ikke så mye retning i dette spillet. Det virker som det er veldig åpent på hvor du kan gå. Så... spillet oppfordrer deg til å utforske. Det gir deg ikke, det er ikke deg en quest-indikat, skal si, bare gå i den retningen. Og det liker jeg egentlig, fordi det gir jo den følelsen, oi, hva er det der for noe? Det gir den følelsen av at man kan og skal utforske. For ellers er det som utforskning, det er noe som kan skje, men altså vanligvis pleier jo spill å bare egentlig railroade deg, sånn noenlunde hvor du skal. Men så langt har dette vært veldig flink til å bare gi deg en verden. Ja, det begrenser deg på grunn av hva egenskaper du har tilgjengelig. Men allikevel får man en følelse av at ok, her kan man prøve forskjellige ting. Og nå er vi her, ja. Okay. Så det er en vei inn i det tempelet. Ok, jeg møtte på ekken til... Kanskje gå nedover her? Ja, men vi skal... Alt i alt så skal vi opp på toppen der. Ja, men ta og gå nedover. Vi må se hva som er der. Det er jo hele... Altså, det viktigste er ikke hvor du ender opp, men reisen dit. Jeg ser for meg at alt er låst. Ja, men det vet du ikke før du har prøvd. Jeg antar at de store, sterke steiner må du ha en stor, sterk mann eller kvinne til å gjøre noe med. Der er det teleportere. Mm. Det ser ut som du hadde rett, Grim, men det visste vi ikke for ett minutt siden. Det var noe Grim sine gamer instinct som kikket inn der. Han visste hva utvikleren egentlig ville. Har du slått bølle med de der? Nei. Er du sikker? Ja. Du vet ikke hvor tøft de er før du har prøvd å bølle med dem. Jeg tenker de er plenty tøff. De så rimelig badass ut, de er skjold og greier. Badass. Badass. Men kan... Oi, skal vi se. Hva tenker du så langt, Grim? Føler du at spillet sin åpne natur er en positiv, eller ville du heller ha mer fokusert retningshint? Jeg forholdsvis har ikke noe imot dette her. Det er innenfor, kan vi si. Nei! Trenger ikke den. Hey. Oi, det er nøkkel. Kanskje du trenger den likevel, men har du tenkt på det? Kanskje den kan hoppe over? Fordi han hoppet ganske langt i stedet når du sendte han til sin død. Ja. Jeg har ikke tenkt på det. Jeg likte lydene. Veldig koselig. Men jo da, jeg synes dette er i godt nivå. Sånn, ok. Jeg lurte på om det var en knapp for oss å komme meg videre. Ja, nei, for det spillet er jo... han gir deg plass til å utforske, men det er jo ikke så mye plass at du går deg vilt, tenker jeg. Ja, det høres riktig ut. Det var den der, sant? Ja. Men se. Og det opptar vi bare i sted med Knaus, antar jeg? Ja, det var nordover det gikk med han også. Og så er det jo litt gøy med dette med at... Eller med eta. Nei. Tror du han blir større hvis han spiser nok? Det hadde jo vært litt gøy, men... Jeg hoppet han rett i veggen, stakkars. Punk. Nå kunne jeg velge totem. Kanskje jeg ikke kan teleportere fra underverden til oververden? Det kan jo være. Kan han teleportere opp dit da? Nei, så da... Du er nødt til å ha vært på alle totemene med alle karakterene for å kunne teleportere dit, antar jeg da? Ja, det virker sånn. Men kanskje hun må gjøre noe for å slippe han inn først? Jeg kjenner at hjernen min knaker, altså. Det er potensialet for mye rare puzzles i dette spillet.
Ja, nei, jeg tror jeg er fornøyd, veldig fornøyd med det som virker som mulighetene til... Oi, han gikk opp på han. Oi, oi. Så er jeg egentlig ikke helt for meg. Du må kakke han. Eller du kan bobe. Det går fint, dere. Bliss! Det er så dårlig ut for knaus, altså. Tenk deg knaus. Der, ja. Au. Oh. Klask, klask. Det ser ikke ut som han kan ta livet av noen. Ok. Han kan bare svimeslå dem. Der er det en sånn... Ja. Ah, ok, ok, ok. Ok, ok, men nå da kan jeg velge... Ja. Mm. Da har vi forstått den pusseldelen. Hei der. Hallo, går det bra? Det var ikke en greie nede, bare en nøkkel, ja. Vi trenger noe som kan hoppe. Ja, ja. Ja. Er det dyr som kan hoppe, tror du? Hmm. Håper jeg ikke blir antastet mens... Spist av en gru. Kanskje han kan gå inn i det lille hullet også? Ja, det kan jeg være. Det vet vi jo allerede. Boop. At hun kan la deg spille små ekorn, det er jo egentlig det beste så langt. De var jo super koselige. Så langt er dette spillet veldig charmerende. Mm. Det er liksom ikke sånn over the top charmerende, men det er veldig charmerende. Jeg liker, jeg pleier også å like sånn der, hva heter det, orders of operation type spill. Hva mener du da? At du liksom, du er nødt til å du må sette ting i riktig rekkefølge og sånne ting. Okay. Fordi at det er veldig tilfredsstillende å få ting til å fungere. Mm-hmm. Så det er en veldig kul ting her. Så får meg at disse pusselene blir enda mer intrikate etter hvert. Mm. Nå vet vi ingenting om hvor langt dette spillet er. Det kan jo hende at dette spillet er et spill man kan spille ferdig 5 timer. Det kan være et spill som man trenger 30 år til å bli ferdig med. Det vet vi ingenting om. Så det er sikkert noe på denne siden. How long to beat? Ja, det finnes sikkert det. Nei, fordi jeg har jo kommet til den alderen der jeg synes at spillopplevelser, mens jeg er glad i lange spillopplevelser, så vil jeg helst at det skal ha en nåbar slutt. Unntak er jo så glad at sandbox-spill og den type open world-spill, fordi er sånne spill som jeg vil man skal kunne spille evig hvis man ønsker. Ja. Men er det sånn her, altså historiebasert spill eller puzzles, så må det ha en begynnelse og en slutt som man kan nå uten å nødvendigvis måtte spille i 40 timer. Ja, det er litt mer å sette i gang med et spill du vet kommer til å ta 40 timer, og det er bare main quest. Ja. Det er jo så kjenner jeg blir litt sånn, jeg kan godt spille et spill i 40 timer, men da er det fordi at jeg går rundt og vandrer og gjør alt mulig annet. Nei, for det var jo det, jeg husker det var mange som var sånn, oi, sjokkert over at når Cyberpunk 2077 ble annonsert, så sa de at i selve fortellingen vil kun vare 20 timer. Og da sa folk, dette er jo idiotisk, hvorfor kan folk spille et så kort spill som dette her? Men altså, jeg tenker det var jo egentlig et bra valg. Mm. For altså, Cyberpunk 2077 og tilsvarende spill er jo åpen verdensspill der du kan gjøre mye optional content ved siden av. Mm. Så at selve hovedfortellingen, som egentlig ikke nødvendigvis er det som går til å ta mest av spilletiden, er rimelig kort, går helt greit. Ja. Så lenge de da 20 timene i dette tilfellet, er fylt med godt innhold. Og Cyberpunk 2077 synes jeg at fortellingsdelen er god. Jeg likte karakteren og alt mulig sånt. Yep. Open world-delen derimot, ikke så veldig imponerende. Nei, men det er samme sånn som at jeg spiller Assassin's Creed Odyssey nå. Ja. Som jeg kunne sikkert ha slått spillet eller main questen på en 20 timer. Ja. Sånn utifra hvor mye jeg har spilt i det og hva jeg har gjort og sånt. Nei, men Men ja, det synes jeg er helt fint, for det er akkurat nok main quest. Ja, for det er jo også en del spill med, altså enten er det så mye historie at det er vanskelig å få oversikt over, eller det er så mye historie bare fordi de padder den ut fordi det skal ta mye tid. Ja. Og det er jo for meg ikke en bra løsning. Nei, det er jo samme som med de fleste måter å fortelle en historie, om det er bok, film, spill.
vi har alle vært borte i forskjellige typer av disse forskjellige mediene hvor det er så tydelig at det er alt for mye. Dere har vel alle sammen, begge to, sett Hobbiten film 1, 2 og 3. Mm-hmm. Det, altså, hvis du hadde kuttet de tre filmene ned til en film, så hadde det vært en film som hadde sett. Ja. Jeg synes det var alt for mye padding. Det som er mitt problem med Hobbiten er ironisk nok at alle de historiene som de prøver å fortelle i det formatet de prøver å fortelle det i, de har ikke nok tid til det. Det er sant. De prøver å stekke veldig mye inn. Og så, som sagt, det er mye filler som fordi det ikke blir får tid til å bli fullført skikkelig, eller presentert skikkelig, så blir det jo bare filler. Teit er ikke rett ordet, men altså, du får ikke mulighet til å bli så fullent som det burde blitt. Ja, og det er, og da blir det sånn her, at plutselig så er det noen dverger der. Plutselig er dvergekrig, og The Necromancer, og Gud vet hva, sant? Og så bare sånn, nei, vi har ikke tid til å si noe mer om dette her, eller introdusere disse karakterene. Det er bare, la oss bare kjøre på videre. Vi har 3 timer. Ja, enten må du ta den tiden det tar å fortelle historien din, eller så må du bare fortelle den historien du har, og ikke noe mer. For det synes jeg veldig ofte at man pakker inn mer enn hva man egentlig har å fortelle. Ja. Men det er altså det som kanskje er tristest med Hobbit-filmen, er jo så glad i første filmen, en viktig del av boken. Altså det første skikkelig store stemningsmomentet etter de blir fanget av trollene tidlig, er jo når de skal gjennom denne trollkongens hule. Men det i filmen er jo i seg selv bare en lang chase-sequence. Som altså, når den pågår, så for min del skyld i hvert fall, liksom følte jeg bare at det her, det pågår og pågår og pågår, det er mye bevegelse på skjermen, men det er jo ingenting som skjer. Og så også den delen av boken er jo, var jo for meg virkelig en av de mest spennende. Altså, både fordi altså, her måtte stakkars Bilbo snike seg rundt, og alle venner hans var tatt, og de skulle spises. Og så var denne mystiske beiste et eller annet sted i hulene, og denne mystiske usynlighetsringen og alt det der. Så det var liksom et veldig, i motsetning til tidligere i boken, der Bilbo var sammen med sine venner, der de klarte å løse problemet, selv om de var i rare situasjoner, sånn som med trollene, så klarte de å løse de sammen. Så liksom her var første gang de liksom var helt alene, og tingene så grimt ut. Ja. Og det hadde liksom bare gjort til en stor chase-sequence i filmen. Ja. Så det handler liksom ikke kun bare om at de ikke har gitt sidehistorier, som ikke er fra boken, god nok tid, men det er liksom at det de har brukt tid på, er jo bare time wasters som skal være litt actionfylte, uten at de egentlig har noen fortelling i seg. Og det føles for meg som en veldig rar prioritering. Men det kan jo så klart hende at de prøvde å treffe et helt annet publikum enn meg. Det er fare for det. Ja. At jeg bare er for gammel for den type underholdning. Synes du at Chase Sequence Norge er grim? Du er jo yngre enn meg. Ikke med så mange nå, det er. Men nei, jeg synes... Ja, det er vel Helene som kanskje nærmest når det kommer til publikumsmålet her. Ja, Chase Sequence kan være spennende, ja. Men... man må liksom føle at en står nå på spill da. Ellers må det se veldig kult ut. Altså dette var jo bare en berg- og dalbane i praksis. Ja. Ja. Sånn. Men nå skal det også sies at berg- og dalbane har jo aldri, altså jeg har aldri sett helt poenget med det. Det har ikke liksom vært min greie. Men, så kanskje det er også litt av problemet. Ja. Men folkens, hvor er det jeg skal? Nå har ikke jeg fulgt med hva du gjør altså, så du må ikke spørre meg om sånn. Kan du ta og eksperimentere litt mer med hun jenten, og kanskje hun kan låse opp noe eller annet? Ja, jeg tror ikke det er noe særlig. Jeg kommer ikke meg over her. Ja, det gjør du ikke. Her oppe, jo, ikke tenkt på det. Men han var hvit. Ja, men noen ganger trenger man bare å spørre, og så finner man ut av det. Ja. Av og til når du går i ring, så innser du at der du skulle var et helt annet sted. Ja. Det høres ut som et veldig vist ord som noen kanskje kunne sagt. Hvis de var en helt annen person. Oi, der har vi han. Ah, I see. Vi er så koselige i de ekornene. De er så langt favoritt... favorittkarakteren min. Nei! Rett i fjeset. Nei! Hva er det du snakker om? Jeg var redd for at du skulle hoppe ut for. Jeez Louise, oi. Nei! Det kom ut en ny igjen. Så langt til dette spillet her, altså det er syvårsgrense, men ikke lasseårsgrense, det kan jeg love deg. Det er litt for traumatisk for meg så langt. Nei! Kan du slutte å... Men det var ubegrenset med ekorn, tydeligvis da. Det synes jeg er en veldig bruk- og kastmentalitet. Nei, grim da.
Nå gjør du det bare for å provosere meg. Det er det som er den skikkelig death counteren. Det er alle de stakkars ekkoene som Grim tar livet av. Boing. Kanskje du burde skremt vekk denne gruen først. Han det er ingen invincibility frames på hoppet. Ingen iframes, nei. Det er ikke en DP. Det er ikke flash kick engang. No. What? Jeg er jo... Jesus Christ, for en reaksjon. Han airgrabber. Det er litt, litt for intenst. Ja, det er det. Hva om det ikke er evig med ekorn? Hva om du utraderer hele bestanden? Så søt er det. Hvorfor vil han ikke gjøre noe? Fordi du er slem. Han vet at døden venter han. Oi. Nei. Åh. Han lager morsomme hoppelyder. Tenk hvor gøy det er for lyddesigner å lage disse lydene. Boing, boing. Der tror jeg det er en jobb som så mange kunne likt, altså lyddesigner. Lage alle de rare lydene. Liksom. Hvordan lager man lyden av et hoppenekorn? Boing. Jeg synes det er veldig fascinerende å se på sånn som... hva heter det? Foiler? De som lager lyd til filmer og sånt. Ja. Sånn som at noen går og sånne type ting. Ja. Det er veldig fascinerende å se hva de bruker for å lage lyder til forskjellige ting. Har du vurdert at du ikke skal være her nede, Grim? Ja, ja det var neste steg, det. Oi, der har vi en dings. Boing. Er det da slutt på ekorn to tur? Nei, jeg vet hvordan dette går. Jeg må se vekk. Oh. Heldigvis var det offscreen. Nei. Men what? Nei! Det er ikke noe å le av. Suck it! ok, så nå har jeg en sånn runding-sak. Ja, en sekskant. Der, ok. Ja, men du trenger en til. Det er ikke så lett. Dukes. Ok. Men den er jo der oppe som ikke kommer opp. Au. Men kommer ekkoene seg opp? Ja, men det var jo det første jeg prøvde på. Nei, men du var jo oppe på kanten der i sted, så kanskje du må hoppe via kanten et eller annet sted. Ja, ja, ja. Dette går fint. Ja, riktig. Men denne veien. Boing. Jeg ser dere backseat-gamingen min, altså. Det er virkelig ettertraktede kunnskap. Ja, kanskje det de lyktene er til egentlig for å vise deg veien. Det kan jo være en indikator på en eller annen måte. For som nevnt tidligere, lure spildesignere, de viser jo deg, de gir deg jo subtile indikatorer på spillbrettet. Ja, det er jo gjerne. Ofte det, selv om det ikke er direkte go here. Ja, det trenger jo ikke være sånne Skyrim Quest-marker. Det kan jo være litt mer subtilt enn det. Oi, er det... Oi. Wow, ja, ok. Å nei. Å. Stakker. Så langt er det jeg misliker mest med dette spillet, er hvor stakker som går med dyrene. Ja, dyrevelferden er ikke helt oppgått. Nei, altså, ofte i filmer og sånt så står det at zero animals were hurt during the making of this film. Det tror jeg ikke kan gjøre dette spillet her. Hva skjedde med nøkkel nå, da? Oh my god. Det er et godt spørsmål. Kan Grim ha softlocket spillet? Nei. Heldigvis.
Jeg tror de har tenkt på at noe at Grim spiller dette. Ikke Grim spesifikt, men... Er du sikker på det? Nei, for all del. Jeg er ikke sikker. Ja, det er bra du lot han være og gjøre sine greier. Du åpner disse alle seilene, Grim. Tror du at du slipper en ondskap ut i verden? Men jeg tror faktisk egentlig at dette her er et godt sted å gi seg. Fordi jeg vet at hvis vi fortsetter med dette her, så kommer Grim til å være slem mot utallig mange dyr til. Og det kan vi ikke. Nei. Men da... dette var kjekt. Jeg likte det der. Hva tenker du, Grim, om det du har opplevd så langt? Det tilfredsstiller mine forventninger, rett og slett. Mm-hmm. Det er veldig... Eller egentlig, når jeg spilte det nå, så ble jeg overrasket over hvor responsiv kontrolleren var. Mm-hmm. Jeg vet ikke hvorfor jeg så for meg at det kom til å være litt dårligere kontroller, men det fungerte veldig fint. Ja. Hva tenker du, Helene? Dette her, så dette er utspill som var sånn noe du forventet, eller har det overrasket deg, eller gitt deg en helt annen vinkel? Altså, i forhold til gameplay så hadde jeg ikke så veldig mye tanker rundt det, mm-hmm. men det virker veldig gøy. Ja. Og jeg også synes det er veldig gøy sånn, i hvert fall når du har når det virker det skal være fire karakterer og de skal kunne gjøre sånn at du må gjøre det i rekkefølge og så bringe mm. neste for å gjøre det og mm. få den samspillingen mellom alle fire karakterene da. Mm. Så det virker veldig tilfredsstille forventningene mine. Ja, jeg synes det er så spennende ut, men det var litt slow paced altså. Det, var, er det, det er det eneste jeg har, og eneste arbeid, for jeg likte den visuelle stilen, jeg likte puzzlene jeg likte, altså det varierte karakterer, og så langt har du jo unlocket en ny egenskap på den ene karakteren sin, og fikk den der hypnotiseringsbrillene sine. Mm. Om det også fortsetter at det skalerer at hver karakter får flere egenskaper, jeg forventer jo egentlig at det ikke kan gå så alt for langt, for altså, det må jo være en type balanse, eller en begrensning på disse puzzlene på et eller annet måte. Ja, men hvis men, om, hver av de får sånn to eller tre ja, forskjellige egenskaper. Det gjør jo til at her kan skalere veldig både i kompleksitet og i hvor interessant det blir. Men som sagt, det er litt tregt. Jeg hadde ønsket at alt beveget seg litt raskere. Mm. Det savner jeg altså. Ja, kanskje det åpner seg opp litt mer etter hvert som kartet åpner seg opp. Det kan være altså, men det kan også hende at jeg har blitt litt så utålmodig at jeg bare forventer at spillet skal bevege seg i 120 FPS. Ja. Men uansett, det er veldig kult. Det var veldig fint. Jeg likte estetikken. Veldig rolig avslappende. Jeg tenkte at dette er et kult spill å sitte med foran TV-en i sofaen ja, og chille med. Dette er et avslappende spill som man spiller på kvelden for å kule ned. Mm. Det blir en del hjerneaktivitet så klart, så hvis du holder på å sove ned, det er ikke bra å spille. Men det er ikke et spill du spiller hvis du skal ha den hurtige fartsopplevelsen. Jeg tror det er godt at som sagt, hvis man skal slappe av, så egner dette seg veldig bra. Men da tar vi den siste delen som vi alltid tar her på første timen av, og det er jo så klart om vi har tenkt å spille dette videre. Yay or nay, så vi begynner på. Grim? Jeg tror dette er en yay. Det er en yay på deg? Jeg tror ikke det. Sånn at jeg tror ikke det nødvendigvis låner det akkurat nå, men når jeg har litt sånn åpning i spilletimplanen, så skal jeg ikke se bort ifra at jeg tar opp igjen og alltid rest. Ok. Hva tenker du, Helena? Er dette en yay eller nei? Nei, yay. Det er en yay? Ja. Jeg har det hjemme. Lånt på biblioteket. Ja. Så kanskje jeg skal ta en pause fra Assassin's Creed nå og spille litt Wild to the West. Ja. For min del skyld, jeg er litt på gjæret, fordi jeg tenker at denne type opplevelsen, å gå rundt i en litt avgrenset verden som allikevel gir stor følelse av frihet, er veldig nostalgisk, for man får jo den Legend of Zelda-følelsen, samtidig som man ikke blir sånn overveldet over at alt for mye, det er jo det som er veldig fint med den der puzzle-begrensningen. Mm. Samtidig som det er litt tregt, jeg må være i den rette mindseten, tenker jeg, for å ønske å spille den type spillet. Mm. Men det er absolutt innen den type spill som jeg liker å spille. Mm. Så lenge jeg er rett mindset, jeg. Men det er alt herifra første timen av her i dag, altså. Dette her har vært World to the West. Første timen av World to the West, utviklet av bergenske Rain Games. Det er et spill som det går an å låne fra biblioteket. Som Helene nevnte tidligere, så har vi dette her både på Xbox 360, Xbox One, takk, og PlayStation 4. Så hvis det er en konsol du har, så kan du gå inn på bergenbibliotek.no og søke opp World to the West, og bestille det da på det biblioteket du foretrekker å hente det. Hvis du ikke har en konsol, eller du foretrekker å ikke spille hjemme, så har vi også konsoler på de fleste filialene, eventuelt også HV-biblioteket. Så hvis du ser at det er inne på biblioteket, eventuelt du kan bestille det til det biblioteket, så går det an å spille det der også. Altså. Mm. Men det er det nok for i dag herifra. Så nå begynner arbeidsdagen å melde seg ferdig. Vi har en plan om å sende dette her i reprise litt senere i kveld. Så hvis du ser dette live og har lyst til å se det igjen,
så skal det forhåpentligvis være mulig. Vi må se om vi får det til å fungere. Hvis du har sett dette på reprise, så er det et bevis på at eksperimentet har fungert, og det er jo veldig, veldig fint. Har du sett dette på vår ettertid, for vi har jo også tenkt å legge det ut på YouTube, så håper du likte det du har sett, og at du ser også på de andre vårdsene som er der. Men ja, nok snakk. Takk for at dere var her. Ha det bra. Ha det.